med Blackmagic Pocket Cinema Camera 4K, så er jeg klar til å reise til Tromsø og lage en god Tromsø-film sammen med familien min og den familien som jeg kommer ifra. Altså det nye og det gamle, kan man si. Ja, du skjønner hva jeg mener. Og Breivikeie, den hytta har jeg vært veldig mye på som barn. Vi var der veldig mye, og ja, jeg har den hytta der i hjertet, kan man jo si. Veldig fint, veldig pen utsikt, og ja. Men så gikk det jo gærent. Hovedobjektivet mitt, min Samyang 14 mm, ble jo ødelagt på den turen. Og man måtte jo derfor tenke veldig annerledes, kan man si. Bruke dronen litt mer. Det er jo veldig pent i nord. På Samarøya er det veldig pent. Hele Nord-Norge er vakkert som fy når det er godt vær. Eller Nord-Norge er vakkert hele tida. Uansett vær. De fjellene som man ser her fra Reinøya, det ser ut som kjemper som ligger, sovende kjemper. Hva synes du forresten? Ja, det er i hvert fall veldig fint. Karlsøya er jo der min mamma egentlig bodde som barn. Men så døde min bestefar på fiskebåten Harmon, så da måtte hun mamma flytte til byen. Men der hvor den hytta nå står, bodde besteforeldrene til min mamma. Den brente ned da på grunn av lek med fyrstikk, men min mamma var der mye som barn og koset seg mye der hos besteforeldrene sine. Så derfor er hun jo veldig lykkelig at de nå har hytte der. Så den plassen der står jo min mamma er veldig nært, men selvfølgelig, min pappa er blitt veldig glad i Reinøya. Han har alltid elsket havet. Og barnebarna deres synes jo det er kjempeflott å være i nord. For at da får de jo møte besteforeldrene sine. Og så synes de jo også at det er veldig fint her i Tromsområdet. Altså det er trivelig med bål og se på midnattssola, fjellene og elva og bare kose seg. Og jeg synes jo at det er helt utrolig alt som mamma og pappa har fått til. Med den hytta, og ja, jeg er veldig glad for at de er der ofte, og har det veldig fint. De har en god alderdom.